Hei, og velkommen til Oslo Tour 2018 her I Holmenkollen. Vi på SM Disc Golf Productions. Mitt navn Nidar, og jeg sitter her sammen med Fredrik Runsjø. God dag, dag. Og vi på, som dere ser, en nydelig dag på kanskje en av de mest, jeg vil si de vakreste banene I Oslo. Og vi har et feature card bestående av deg, Fredrik, Morten, Falk, Håvard, Strand, Eirin, Korvald og Rune, Vatn. Og vi starter med Vatn på hull 1, 101 meter. Som dere ser så kongedammen på venstre siden der av, av fairwayen. Og så det en turneringsobe på grusveien, eller over grusveien da. Hvordan tenker du på det hullet her, Fredrik? Jeg tenker at det ikke vann her, men jeg vet at det det. Så må det egentlig gå liksom bredt ut rundt trærne. Men I år så kjører jeg rett frem med midrange, putter kast. Tror jeg Morten også kommer til å gjøre. Som egentlig ganske greit, så lenge du ikke har en disk som fader alt for hardt. Så skal man kunne holde den fint I fairway. Ja, sikte på det venstre treet, som dere så, det dobbelt treet. Ja. Og la den fader rett før den, det på en måte gulloppskriften for å parkere. Ja, så man litt opps på vindforhold og sånn, og at man ikke, det en OB langs hele høyresiden, som man må tenke litt på. Og selvfølgelig kan man bli syket litt ut av trærne og, og vann og sånn da. Mm. Men det et type kast hvor det bare lurt å trene ganske mye på, at du står der på første hull I turneringen og føler deg liksom helt sikker, du vet hva du skal gjøre, alt på klart, og satser på at du ligger god da. Ja, det vi ser Eirin holde på å kaste I vannet, men den kommer ned før den tid. Det har vi nevnt Runsjø I monitor. Til å gjøre et par treningskast, bare for å liksom fyre opp musklene, stille inn siktet. Blåste litt mot skrått fra høyre, tror jeg. Har en Star Rock 3, som en ganske sånn stabil, nøytral midrange. Da. Ser ut som en veldig bra linje. Åh, der traff du en rot eller en stein eller et eller annet, som gjør at du ikke fikk en sånn fordelaktig skip. Det veldig hardt nede ved kurven der, så det kan gå enten med en fin skip inn mot kurven, men også bråstopp som du hadde der. Ja, lander på cirka 10-11 meter fra kurven. Vi Rune hadde I fjor et omspill her for seieren I amatørklassen og gjør et nydelig kast her og ligger på en 4 meter fra kurven. Kanskje ikke noe lett stance for puttingen. Går litt forbi kurven og det jo der det trangest med tanke på at det OB rett bak kurv og på siden, men det ligger fint her til å putte. Altså. Mm. Så vi håper går en litt lavere... Litt lavere linje med en fairway driver, men den har ikke nok stabilitet til å komme inn I tide. Og ligger jo greit nok til, men vil nok ha... Det jo en bane man vil jakte birdie på det her. Man trenger mange birdies for å vinne, for det ganske mange korte hull. Så det betyr at det blir få bogeys, mange par. Og da trenger man å skille seg litt ut da, hvis man skal få god rating og havne litt opp på resultatlista. Ja. Så det blir en enkel par for Morten. Ja. Det grei start, det tenker jeg. Det litt tidlig på morgenen. Det får ut litt morgengugge. Og selvfølgelig, hvis man kan ende på en birdie, så jo ikke det helt feil heller. Akkurat begynt å øve en sånn step ut før den treningen her, og den funket veldig bra fra rett utenfor sirkelen. Mm. Så Morten hadde en litt sånn tricky putt over med tanke på at han har vannet rett bak kurven. Da. Så da må man holde den litt sånn at den ikke flyr forbi eller sklir på toppen og... Så det ikke rart at han havner litt lavt der. Nei. Erin, fint forehand-innspill. Litt sånn tricky nede I skråningen. Samme er Håvard. Som har en dødsput. Ja, nå ser han også prøver å legge den litt høyt og bare får den til å stoppe. Det kanskje 2,5 meter, 3 meter til vannet bak der. Rune, han ligger der på en 4-5 meter. Oi, det... Litt lav, litt forsiktig. Ja, det var ikke noen dødsputte der. Sånn tjener litt på... starten av turneringen og på film og sånn. Man vet aldri hva som skjer med de puttene I starten. Få bort litt grugge på de første to hullene, det hører nesten med det. Ja. Men vi kommer oss gjennom hullet og skal til å kaste oss over på neste sida, på andre siden av vannet. Mm-hmm. Og det her jo to av de vannhullene som på banen. En par tre. 58 meter. Det rydda ganske bra her før denne turneringen.
takke alle frivillige som møtte opp på det. Det gjør også at det litt mer behagelig å kaste seg inn. OB selvfølgelig I vannet, også OB lang her sånn. Så det er nesten en sånn... man ser ikke så mange par, rett og slett, på det med det oppsettet vi har her. Det enten birdie eller bogey det går I som oftest. Ja, det ikke det lengste hullet, men du har jo ganske stort press på tid da. Så det du ser mange gjør at de kaster en putter eller midrange på en anheis-linje, som Morten gjør. Kanskje litt bredere, men litt usikker på om både han og jeg var OB der eller ikke, for der det laget en liten OB-linje. Vannet var ganske lavt, men jeg husker. Så vi satt opp en litt sånn gunstig OB-linje bare for å ikke gjøre det for enkelt. Ja. Så det ser ut som det linja der, så kan du kjøre en litt sånn overstabil forehand med en fairway driver, firebird, t-bird, et eller annet som du stoler på. Mm. Det vil si en nydelig drive fra Rune, og den brei fra Håvard. Den må, ja, den kommer, sniker seg innom det tetteste av tette der. Det var bare særlig å si at det hadde ikke trodd. Nei, litt tur der. Eirin viser en forholdsvis trygg rute hvis man går for paren. Det kan være litt sånn, hvis man kjenner seg ukomfortabel med å kaste over vannet, så det heldigvis en fairway man kan kaste langs på høyre sida. Mm. En heiser-linje. Det fungerer, ser ut som fungerer veldig bra for Eirin. Ligger til en veldig kort par. Veldig, veldig bra innspill. Mm. Lang putt for Håvard. Mange som står og ser på her. Ja, vi hører entusiasmen I bakgrunnen. Kan være etter Kollensvev, jeg ikke helt sikker. Ja. Vi sa at Morten gikk OB der, så han får bare paret. Ja. Ut I sivet til venstre, så han kastet fra OB-linja. Samme gjør jeg. Jeg har truffet, vi har begge vært gode da. Og så har den spredt I eller gått ned I OB. Så forholdsvis rutinemessig par, selv med OB for dere. Ja. Ja, det ganske såpass nærme vannkanten at den bør sitte. Kaster jo I skråningen, men ja. Helt grei start. Det ikke det verste sted å gå OB på. Nei. Fin putt fra her inn. Får se om Rune ordner eneste børn inn. Åh, lavt, men akkurat høyt nok. Det bra. Det bra å få snike den over når jeg var litt klar på første hullet. Ja, det var ikke mer enn, de millimeterne som trengtes for å klare det. Velfortjent honnør fra Dagfinn. Går vi inn I hull 3, 83 meter. Dette en ganske klar backhand med litt stabilitet. Man vil begynne å fade ned, kanskje en midrange fairway drive avhengig av hva man kaster rundt her. Man vil for all del ikke gå for langt her, for det går mye brattere ned enn det dronen viser her. Et av de hullene på banen som jeg synes blant de mest teknisk krevende, med tanke på både lengden oppover bakken, og så det en ganske liten landingsplass. Så det liksom vanskelig, man må bestemme seg for en type linje og en type, skal man gå midrange eller fairway driver, om ikke går for langt, og man må ikke turne til høyre, så det liksom krevende. Havner du kort på venstre sida, så må du plutselig bale med masse busker. Ja, så Rune var litt bred der, og ender på en ganske... Han skal jobbe litt for paren sin, tror jeg, der han da, og du skal jobbe veldig for børen. Det et par vinduer der, men det jo veldig risky. Setter du den ikke, så risikerer du å fly rett forbi, eller I verste fall treffe kurvkant og begynne å rulle nedover. Se både Morten og jeg går litt for tidlig til venstre. Jeg tror Morten kaster midrange der, ikke helt sikker. Jeg kaster en harp, ganske overstabil. Bommer litt på linjene våre da. Får ikke den flyten fram på høyre siden før den fader. Og ser ut som Håvard har lyst til å turne den litt mer over og få en liten S-kurve, men den ikke nok. Jeg synes kanskje det det... Det som skjer med Eirin det ekleste når du ser den liksom går litt sånn slakt mot høyre. Ja. Og plutselig så det veldig, men du kan rulle langt, og du får en veldig vanskelig innspill. Men du løser det greit, men har fortsatt en litt kjip putt. Ja. For den kurven står usikkert nesten uansett hvor du putter fra, da, så har du den. Så gjelder det å komme så nærme som mulig. Bakken, nedoverbakken, kommer veldig I spill her, og selv om...
Rune nå ligger for en parsev, så det kanskje de tøffeste 7 meterne I discgolf på den banen her. Rett utenfor sirkelen her, tror jeg. Åh, det kaldt, Fredrik. Jeg hadde veldig god selvtillit fra putten på hull 1, så ja. Jeg har en liten luk på å gå for den. Har bare kurven I sikte. Men det kan fort gå gærent. Det kan det. Du ser bakken her grusom til tider. Den liksom klippt for å rulle. Ja, Burley Morten, han kan ikke være noe dårligere enn det, Fredrik. Ja, veldig fin putt også, han har jo også bakken enda mer I synen jeg har. Finner linja og treffer bra. Håvard står så litt tricky til, må bare legges opp. Han gjør det fornuftig der. Ja, ikke noe vits å tvinge fram noe som ikke går hvis man ikke har en god linje. Der er Rune ganske heldig, vil jeg påstå. Det der kunne fort gått gærent, veldig gærent. Ser inn. Ja, enkel tap inn der. Jeg hadde Rune høyden, men bomma litt... Det litt weak side. Litt for høyt og litt for langt til venstre. Ja, nå tenker jeg at det gjelder bare å finne stille sikte fremover. Bomma litt lavt og litt høyt, så nå gjelder det å finne gode middelveien her da. Gyllene middelveien. Ja. Den leder til gode putta. Det blir en par på Håvard og Roger på Rune. Ja. I det vi går inn I hull 4, par 3, 99 meter over på asfalt nede på høyresiden, der vil ingen havne. Jeg vil tro at de fleste vil gå med et eller annet som fade cirka her, og legge seg på åpningen her. Hvis man går litt langt, så det muligheter for å komme seg gjennom granskogen på baksiden. Man kan snikke seg inn bakveien, selvfølgelig. Faren hvis du lander liksom rett til høyre, for da har du ingen linje. Og den ser veldig fin ut. Ja, den var litt lang. Litt lang. Det går med en Thunderbird. Får ikke faden inn såpass mye flyt frem da. Mm. Og der kan det være tricky hvis du havner for langt bak der. For det ganske lavt, og det mye greiner og dritt. Så Morten mer fed på den her, og... Det ligger ganske delt der. Nydelig. Det snowline ballistaen sin. Scandinavian Open, en sånn legendarisk trykk på disk faktisk blitt. Morten veldig glad I den disken, han kaster den veldig, veldig bra. Jeg må si, jeg liker kameravinkelen her med hoppbakken I bakgrunnen. Ja, wow! Oh. Enda bedre med det resultatet fra Håvards drive. Ja, nydelig. Treffer en quiz, men blir liggende rett under kurven. Jeg ser at du kommer litt tidlig, men ikke noe krise, han har en en lang putt da, men helt åpent inn mot kurven. Det blir bare litt kort, men det ganske åpent og fint derfra. Så. Rien kaster en lang og fin drive. Ja, det vel påstående. Rien jo en stor bidragsyter I Oslo-miljøet og sitter blant annet I styret I Muslund Frisbeeklubb. Jeg synes hun alltid dukker opp på dugnader og arrangementer, uansett hvilken klubb jeg som arrangerer der. Og alltid bli. Ja. Det liker man. Ja, det hyggelig. Vi skaper god stemning. Merker noe annet enn oss, Fredrik. ja, vi alltid syr og grettene. Neida. Bare hvis vi spiller dårlig. og, ja, går litt tidlig der. Skal faktisk sies at da den banen her ble designet, så var det mye mer trær her. Og da banen ble bygd, så var det litt mindre trær. Og så var det enda litt mindre trær for den sesongen her. Men de hadde ikke tatt de grenene som du... Jeg vet ikke om du la merke til den putten der, men jeg skulle nok bare sklide den inn langs bakken, men så ble det noen sånn halvveis forsøk, og da stoppet den veldig kort. Jeg håper jeg klarer å ikke drite meg ut på par-saven her da. Ja, det gikk bra. Hvor den? Lett å bli ivrig når man skal ha de birdiene. Mm. Så må man alltid ta høyde for terreng og hva det som realistisk å få til der. Og det her jo en type hull som regner med, vi kommer til å få se mer og mer av, kanskje med litt mer trær, men rett og slett en guarded pin, sånn at det gjør det vanskelig å lande rett inn på green. Ja, absolutt.
Du må tenke litt hvordan du vil, om du vil gå foran eller bak eller rundt. Eller. Jeg så faktisk noen ta forehand også på det hullet og komme inn med ganske god resultat. Da. Så har man en god lengde og god trøkk på forehanden eller en venstrehånds backhand, så det også... Så ganske bra. Veldig fin birdie, ja, Håvard. Nydelig birdie. Han jo travelt. Så vi tilbake på hull 5, par 3, 61 meter. Det her virker jo egentlig ikke som noe hokus pokus egentlig, men det de her første trærne ut av tiden som første hindre. Og så det rett og slett den bakken som vi ser her som byr på utfordring nummer 2. Vi vil enten se en backhand som vi ser her, kanskje lett heiser på høyre siden av trærne, så kan man også gå... Med en forehand til venstre, ser vi Morten, han feilet veldig tidlig der. Fikk den litt på heiser ut. Ser en del går backhand, altså høyre, til høyre for det åpningen der. Andre flekser forehand. Det litt sånn forskjellig, man må bare i hvert fall komme seg ut. Ja. For det ikke noe lett innspill hvis man skal prøve å scramble for par her. Den kurven står såpass utsatt da, i skråningen. Ja. Stort sett så ser du folk gå litt kort opp på venstre sida, fade langt ned til høyre, eller gå forbi kurven og ha en 12-15 meters retur oppover. Ja. Ja, det ikke ofte man kan si at et hull på 51 meter det 15. Vanskeligste hullet, men det var det faktisk her, og det der en ace run fra det, Fredrik. Ace. Men man har nesten ikke lyst til å ace runne her, for nå har du en 12-14 meters returput. Det vanskelig å få den der lengden, du må gjerne lande litt foran kurven. Med en sånn vinkel at du ikke begynner å rulle og skli og sånn. Ja, alternativ rute fra Rune. Han går mye bredere enn jeg tror han hadde lyst til, men ordnet seg det. Altså, jeg må si jeg imponert. Nydelig drive fra Eirin, og ingen som treffer de første trærne der. Det Jeg vil si at Eirin treffer linja best her. Går litt for langt, bare. Skal vi se hva gutta gjør her. Stort sannsynlighet for at folk legger seg litt opp, med tanke på den kurven. Ja. Smart, ja. Chicken. Ikke noe imponert han joggeren som løp det der. Men jeg skjønner gutta, jeg hadde sikkert gjort det selv da. Jeg trodde et sekund han skulle gå for den der, men... Sånn sett så er det faktisk bedre å ligge der du ligger for å angripe pinnen på en langputt. Selv om det kan være en rollaway jevning hvis man treffer kurvkant. Det går litt på høyre sida. Prøver å gå for den. Men det er ganske mye mindre risiko, synes jeg, å putte oppover da. Mm. Så kan det selvfølgelig skje at du treffer kurvkant og ruller, men da... Bommer du kurven, så flyr du i hvert fall ikke 5 meter forbi. Eirin tar heisen fra toppen og ned i kurven. Morten i mål. Det vel resten av svært øyeblikk også da. Ingen spektakulære putter på den kurven her, men Nei. Det er forståelig også. Det er veldig ekkel å putte på fra overskjeden. Måten å få birdie på her og parkere og satse på en lang putt, det er høyrisikosport. Absolutt. Så vi på hull 6, par 3, 95 meter. Det mando til venstre for... En lyktestolpe så i bildet der sånn. Dronen flyr det mest åpne veien som byr på en forehand eller en anheiser. Man kan også kaste rett frem selv om det bringer et par trær litt mer inn i spillet. Anbefaler absolutt forehand hvis jeg skal gå den veien, for da får du et lavere utgangsvinkel da. Du ser det treet til venstre kan blokkere de høye anheiserne. Mm. Alternativt kan man kjøre noe veldig understabilt da. Ut der også få den til å tørne, men da er det nesten bedre å gå rett på med et backhandkast, som Morten gjør veldig, veldig fint. Det er nesten så ideelt så du greier å få det. Ja, heldigvis var det et par trær som ble tatt akkurat i den luka rett frem der. Det var ett tre de glemte, men vi får håpe til neste år at den er borte. Ja. Den går bredt fra Håvard, men snikker seg gjennom Bjørke. Så som han bare fikk den liksom en grad for flatt, for at den fikk den lille.
Men jeg synes dette den enkleste ruta da. Å gå, har du en lang, lang foran heisekast, så det ganske konsistent. Å gå høyt med en overstabil, eller det faktisk en litt sånn en flippy destroyer. Så en hvit flippy Avery destroyer løsningen for å... Masse heiser, bare for å gli foran trærne og ned. Den snikes igjennom også. Vi bare, ja, skal vi ta alle de greiene? Nei, jeg trenger ikke det. Den fanger alt, men nei, da. Vi kan bare stå der, de får gå rett igjennom. Går det noe senere da? Ja, da, ja, da. Nydelig. Man er ene som man måtte ta bort, da. Hullet her er det longest putt på. Mhm. Skal vi se om Eirin kan få den. Oh! Oi, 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 oi! Nesten spektakulær birdie der. Mm. En veldig spektakulær par for det da. Det var gøy når man har det. Jeg tror ikke den hadde blitt slått hvis den hadde satt den langputten der. Nei, jeg tror ikke heller. Håvard gjorde det eneste fornuftige, fordi det kan gå forbi. Det airballer faktisk, Morten. Så hvis man får nesa på putteren veldig opp, og den bare flyter over. Ikke sånn... Ja, det Morten avstand egentlig det der. Så. Ja, nydelig putt fra Rune. Ja. Ja, veldig bra. Han har ikke noe lett putt der, og med tanke på at han har bommet noen av de på de første hullene, så veldig imponert over den putten til Rune. Kjempebra. Takk. Nok en airball fra Morten. Litt ukarakteristisk. Veldig trygg putter der, vanligvis. Kommer inn på en bogey da. Ikke verste krisa, men når den ligger såpass godt til, da, så da er det klart det surt å miste birdien. Det her jo en forholdsvis kort bane, sånn gjennomsnittslengd, så man føler at alle muligheter for å jakte birdie må benyttes, så da er det ekstra surt å få en treputt for en bogey. Knallhardt, dead center. Fra 2,5 meter. Ja, det var... det gjelder å putte med selvsikkerhet selv på de korte. Mm. Ikke gjør det halvveis. Nei, det gjorde du ikke heller, det var ingen tvil om. Så er vi på hull 7, par 3, 85 meter. OB på asfalt på høyresiden. Og her vil man nok se en... Hvis man kaster en litt flippy midrange backhand, det noen som går spike hyzer her også, med noe litt stabilt. Jeg har sett noen forehands her også, men da blir det plutselig en god del asfalt og OB på høyresiden som kommer i spill. Jeg vil si at jukselinja er den spike-heisen som bare unngår alle trærne. Det fineste kastet er jo den turnover midrange eller flippy fairway driver som går rett frem da. Ja. Men her ser du hvorfor jeg velger det. Det er nydelig. Men du kommer egentlig inn i den eneste luka som er fornuftig å komme i. For at hvis du går bare litt lengre enn det du gjorde, så stopper den i tre og ruller ned over i verste fall. Pass på at du har en litt sånn treg overstabil disk som begynner å fade ganske tidlig opp det. Mm. Håvard velger samme. Liten halvmeter til, så kunne det blitt parker. Veldig bra. Fint kast igjen av Rine, synes jeg. La merke at jeg var veldig imponert over lengden hun har fått i år fra tidligere i hvert fall. Eller ja. Virker i hvert fall som at hun kaster en god del lenger. Det hjelper veldig på de type hull her. Morten også. Med, og den seler... Helt til høyde med kurven, litt på høyre siden. Går litt langt forbi, får en comeback i. Gjør en liten run, men... Som du sier, den comebacken kan by på utfordringer. Eirin gjentar birdie run fra forrige hull, nesten. Det var noen 10-12 centimeter overkurven der. On point, til å påstå. Rune er ned i skråningen. Ja, det kommer seg fint opp. Ja, innspill. Langt putt i motlyset for... Håvard som gjerne skulle vært litt nærmere der, med det treet. Men, ja. Morten. Ja. Denne sitter i hvert fall. Ja, den bølgegrafikken kom opp før jeg var klar over at den kom til å ende opp i kurven. Det var en rollercoaster of emotions. Sikkert for Morten der også. Jeg har gjort som en liten slow motion bare for å se hvor nærme det var at den skulle gå ut. Ja. Det blir nok en knall her. Nei. Ja,
Litt mindre aggressiv enn på forrige. Nedoverbakke. Litt lengre inne også. Men to på rappen, minus fem så langt, og det veldig bra start på runden. Veldig spennende starten faktisk, på en del hull som ikke de man alltid forventer på, men det først når vi kommer inn I partiet hvor det virkelig begynner å, bli gode bølgemuligheter. Ja, det man det kanskje litt overraskende å høre, det at de tre siste hullene vi har spilt, hull 5, hull 6 og hull 7, det 15., 17. og 16. det vanskeligste hullet. Yes. Så si litt om, om banen I sin helhet, og vi her på hull 8, par 3, 54 meter. Dette litt, for min del, litt sånn her spray and pray, rett og slett. Du kan prøve å lirke noe inn gjennom her dronekjøret. Det en forehand-rute, turnover-rute på venstre siden. Det noen gærninger som prøver seg på noen sånn spike-heiser også, men der det en mando man skal passe på under en turnering her I hvert fall. Jeg synes at den ruta, foran ruta her, den mest åpenbare for min del. Ja, hvor det mest mulig sjanse for å komme gjennom. Jeg synes gærningen de som går etterpå. Ja. Rett og slett, for det såpass trangt. Da. Jeg gikk litt langt. Det gjelder å finne vinkeren og høyden. Mm. Så Morten gjør et veldig fin kast her. Stopper litt, kort, men sånn på 89 meter kanskje. Mm. Veldig, veldig fin kast. 3 og 3 får den så langt. Men litt, den litt tettere. Ja, den mer rett på. En velkjent lyd der på hull, 8, dessverre. Mye som fanger der. Det virker som flere og flere kaster får den I år enn tidligere videoer vi har sett derfra. Mm. Jeg vet ikke om det viser at det det som har blitt en god strategi på dette hullet. Men vi ser hvordan det her går. Så det uflaks her, henger seg opp I en liten grein. Det som da med hullet her nå, ja, Rune, han fikk en liten rull bort også. Gir det faktisk en run? Ja, så det fint, fint innspill der. Selv om det litt sånn, som vi sier, noen spray and pray, så det fullt mulig å redde parene sine, og det nok derfor at det her sammen med, hull 4 de to hullene under runde igjen her med, flest par. Ja. Så, men til tross for det da, til tross for 58 par, så det også det tiende vanskeligste hullet. Så det også fullt mulig å, slite litt. For min del der Håvard står, å prøve å gå for kurven, det galskap for å fortsette disken I hvert fall 10 meter forbi. Så mye å tenke med nå, for å se om du... Den så jeg I hele veien. Han følte meg trygg på de langputtene hele treningen. Det derfor jeg går for det også. Ja. Men det klart, her har du jo nedoverbakken å tenke på. Men det litt gøy når man I siga, altså. Det det. På baksiden... Fin putt igjen av Rune der. Ikke den letteste putten oppover bakken fra en 7-8 meter. Skal jobbe litt for den. Ja. Vi andre tapper ut med veldig fine omgivelser, synes jeg. Ja, litt sånn som vi startet med. Det jo en av banene som virkelig deilig å spille på når det fint vær og relativt skifritt. Og man blåser litt, men det liksom... Det veier opp da, naturen. Ja, helt enig. Hadde ikke vært like gøy å spille I en grotte eller et eller annet sånt. Det ikke første gang her på fronten at vi ser Eirin ta den her heisen og går fra toppen og ned I kurven. Mye interessant putting, heldigvis så sitter de. Ja. Så går vi inn I siste hullet her på front 9. Hull 9, par 3, 50 meter. Det mando til venstre for trærne her. Så det OB på gangvei markert, eller på vei da, på høyre siden og også bak. Her det backhand med noe forholdsvis nøytralt som gjelder. Gå ganske rett på. Det var en legendarisk showdown her for seieren I Open I 2016 mellom Runsjøen her og godeste Espen Frisby Møkkeleid som nesten eisa. Så har du den forehand-ruta som du går også, så hvis man har touchen for det, så... Her må man vel gå rett frem, fordi det en mando-tre som hindrer heisen.
gjelder å kaste en litt sånn turnover-kast med en putter midrange. Og helst ikke treffe etter tærne. Han tar det med et smil da. Det der var faktisk ganske funny når det skjedde. Det der tror jeg det korteste kastet vi har sett. I vår slåttår sammenheng? Nei, noensinne. Jeg tror nesten noensinne, det en meter. Ja, han tar det med et smil, og det må man nesten når, sånn, når det skjer sånn bloopers, kan man kalle det. Ja, ikke så mye man kan gjøre. Det ser ut som at Håvard også treffer litt buskasse. Eirin, får du vise gutta hvordan det skal gjøres. Sniker den over. Så, ja, litt lav, ja, men ligger i hvert fall midt i fairway her. Gjør det. Det var faktisk en ace her under første runden av Tom Henrik Sandvik. Det hørte vi. Det var god stemning. Ja, det ace er alltid god stemning. Vi har jo sett Rune snike seg gjennom ganske mange trær her på front nine, men nå virker det som at snikeren er over og er litt... Litt mer klab og bab, ja, som man kaller det på fagspråket. Enkel harp-innspill for Håvard. Jeg synes sagt, den delen av banen nå som nå gjelder å trappe opp birdie-statistikken sin. Mange korte hull, hvor det gjerne blir mye par da, hvis man er litt off. Mm. Korte innspill, sånn som Morten er, mye sånn type golf. Man kan også gjøre noen spektakulære langputte her på denne delen av banen også, fordi at er man litt uheldig å treffe tre litt tidlig som Morten der, så ja, er man ofte innenfor range, i hvert fall til å prøve noe. Ja. Her er jeg ganske trygg da, for det var vel her, cirka her jeg putta fra når den turneringen du refererte til tidligere. Mm. Med Espen. Jeg synes dette er veldig, veldig fint hull, litt sånn, ja, du har kirken der, du har en kort, relativt kort hull, og så har du liksom litt press fra oben og sånn, og ja. Det er en bane som er så veldig fint å komme på egenhånd utenfor turneringen, trene litt, ta med en stack med putter og midranger, jobbe med kortspillet, jobbe med teknikken, jobbe med ja, forme linjer rundt trær og ja, mye gøy man kan få ut av en dag på Holmenkollen. Altså. Ja, ja, absolutt. Og det er jo selvfølgelig tillegg til den vakre utsikten man har. Mm. Av og til ser du Johaug og Bjørgen fare forbi skir i trasséen, og hvis man er i Starstruck, så her er det muligheter. Det er litt, litt hyggelig frem og tilbake mellom klubbkammeratene. Ja. Det var det hele for Front 9 her på Holmenkollen. Vi ser du, Fredrik, med minus 2. Morten, minus 5. Morten på minus 2. Håvard på minus 1. Og så kommer restene tett etter. Og det kan faktisk sies at Front 9 er også den vanskeligste 9. Så vi gjør oss klar for en spennende Back 9. Og Operator Fest, det vel det vi håper på. Stay tuned. Husk å støtte SM Disc Golf på Patreon, og så ses vi plutselig for Back 9 her på Holmenkollen.